hava ymestlu av evnen og gavon. Hei, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO til dine Beck som sitter her. Og i dag så vil vi ha en evne Náðigávurnar. Og dette er vår første pastor av 3 råkner vi. Vi leser om Náðigávurnar særlig i 3 kapitlen og i Bíbliuni. I Rómbrævinum 12, 4 Korint 12, og Efesus 4. Og vi vil melde at jeg kunne sette tog av å lese disse kapitlene. Og i disse kapitlene tar i Náðigávurnar vi omtaler, så vil det nevnt i samband med sånn og samkomne, som alt de som har sett sitt alit av Jesus. Til å si, alt de som frelst uten mån til atterlig, statui, bygningar og så framvegis. I disse kapitlene så legger du også merke til at atlanen og endamal vi Náðigávurnar at tjene samkomne, og ikke seg sjølvående til høymene. Og Gud hever i samkomne sett. Evne samkomman eller kyrkjan til et evne som vi vidgjør i sørste video som at vid sysken. Nå får vi det ta som at tjene i samkomne, eller Náðigávurnar. Og i hessen videoen så vil det ta som hver færre en Náðigáva. Hvor vi tar Náðigáver, hva en Náðigáva, hva endamal vi henne, og hva en Náðigáva ikke. Først vil jeg snakke om hver færre en Náðigáva. Øyne på tryggvande som tro av Jesus til frelse, så vil vi finne øyne til flere Náðigáver. Givner fra gode av náge. At hese gaver av náge vil si at ikke nekka som vi selv vil ha oppebore eller kunne gjøre hun verden til. Ter givner av kjepes og av oppebore av náge gods. Øyne tryggvande hever unga Náðigáva. Og øyne tryggvande hever atler Náðigávurnar. Til øns og lika mer åkt og hever nekva limer, atler limer likamsins tør så nekfer, til åkt likam, så øysene vi Kristus. Til vi øyne andre var video døpt, det var åkt likam. Annakurs vi jøder eller grikkar, tjæl eller frans, og vi alt finner øyne andre drekka. Likam jo heller ikke øyne limer, men nekfer. Men jo tid likam Kristus og limer kvars for seg. God har gjort det såleis at vi som hans likam avhengig av hver øren. Som tørstikkvande så vil du minst av lei finne øyne Náðigáva fra gode. Det så jeg vet i 4 Petra 4 tutsjo. Ettersom øyne hver har vi finne Náðigáva, tjene såleis hver øren vi henne som gauer hushalder iver markfald og nágegods. Náðigávurnar som to har funnet som tryggvande har til endamals at tjene lika med Jesus her, som samkomman. Og som vi vekser andalega, så kunne nødger Náðigáver komme til kjenter som vi ikke visste vi hødde. Og ofte det sånn såleis at vi vet ikke hver Náðigáver vi hødde for en mot endan av liv nå. Så det kan nøyst ikke bo etter å tjene gode til det har funnet av hver Náðigáver til tjeva. Det kan tjene gode her som det vi tog som til tjeva. Lukas Moses, han har en stav i håndene, og Gud kunne bruke hans staven. Så her som du vi tog som du hever, djev god tjeva han kan bruke til. Og legg mestes at ungen tryggvande hever atla Náðigávurnar, til annars så hei bråte i 4 Korint 12 ikke giv mening. Tryggvande tørve ånder tryggvande, til ungen tryggvande hever atla Náðigávurnar. Hvor har vi Náðigáver? Hvor djev god og Náðigáver? Så låser vi versen i Matteus 16. Her vi tar seg om at Gud for å bygge sine samkomma kletten, som vi funnet av mest Jesus Kristus. Hese fer så for å legge dette året bygge i hese verset. Og hese klette skal bygge samkomma mine, og porter derutsyns skulle ikke få valg av henne. Så Jesus lover her at han for å bygge samkomma. Året han utgjør for å bygge i grikst oik domeo. Oik smerker hus, og oik domeo smerker bygge hus. For å forklare tutningen av sin versen, så må vi legge hos om hvordan det til vi bygge en hus. Da vi bygge en hus, så har vi bruk for imeslø av handverskaron. Først så kommer gjør og betongarbeiderne, tar slatta grunnstykket. Atana så kommer timbermenn, rørsmyr, elektrikere og gulvaleggere, og søtten kommer malere. Ødel hestversene som bygger huset har imeslø av evnen og gaven. De ikke ødel samstundes av byggeblåsene. Nøkker vil lie ved sin oppgave og djevast, men ånder halde av å bygge. Til dømes så djevast betongarbeiderne tar i arbeid liot, men elektrikere og ånderfolk kan halde av å bygge og kan bli vi av styrke huset og omvelde til. Så er det ta i god og domeus samkomna. Ta i god bygger samkomna. Han brukar imskar Náðigáver å bygge samkomna oppvi, og han brukar ikke at lære samstundes. Men han har lov okon at vi kommer omgang tog å mangla til neiv og Náðigávurnar å bygge samkomna.
samkomna. För en hus i liv som är det Jesus kommer att och teker samkomna och som tryckva hem till han, till himmelen. Samma vi ödlor som och innan för en steg och akadla navn Herre okkara Jesus Krist, torra och okkara. Tid i honom är vår rik i ödlon och i alla tala och ödlon kunskap. Och ösne vittnesbörden om Kristus är ju vår stjärfester tjatikum. Så att de standa inte atterliga i nekrar Náðigávur. Dal omsätta således att de skulle inte skorsta eller mangla nekrar Náðigávur. Men vid vant uppenbering Herre okkara Jesus Krist. God hever lova att arbeta vid byggingene av huset hansara samkomna skal ikke stege upp till vi manglar nekrar Náðigávur. Allt detta virkar hin øyne og sami ande som etter vilja søvnen bøyder øynen og førjun fyre se. Vi leser at gavnar være givnar kristeliga med uisin i hold. Og etter minnes vi at ikke alle lokale samkommer hava alle Náðigávnar uisin i luttel samkommer. Og ikke alle atterlig hava alle Náðigávnar heldur. Sommar Náðigávur løtt og avvist atterlig. Til dømme så gav god gavur apostlana og fyrste samkomna som tøymon tørveie til å stånsetta samkomna. Tid som uppbyggt av grunnvöld apostlana och profeterna och håtnasteinen Kristus Jesus själver. Efter att grunden var lagt vid apostlarna och profeterna så är bruk för örongaven. Och än i det så har vi glädje att ha en gaven som apostlarna och profeterna hade och i törrtøy. Självt om vi inte har så många Náðigávur i det. Náðigávur var givna till kvarja samkomma, kvörst atterlig och kvön tryggvande. Och i tøy mate som tøymon eller honom törvar. Tøy heila anden hever etterlid. Han styrer heson. Og han sier fyrir at Náðigávur som kunne fullføre vers Kristus er. Så hvat en Náðigávur og hvat endamal ved Náðigávurna? Griske ord for Náðigávur som vi nøkt i opprennende teksten karisma. Og et ord i samband med ordet náje, eller velvilt, som viser til nájegods. Vi tar at vi nu hava imskar Náðigávur etter nájene i okkun given, og et samhøyde til høyde gavur ordet egenløykar. Og kjærlighet som to dår, eller som to kanst. Og det som også ligger i hesen at hese egenløykar eller gavur god given til tjeneste i samkomne. Hetta innebär at god gjøknum Kristus, eller heilig andan djever og omsider av Náðigávunum. Til seg at han boss, og menneska og to videre mottakere. Og han gav okkur nekra til apostlar, nekra til profeter, nekra til evangelister, nekra til hyrer og lærere. Gavnar ter givnar okkur til at Kristus tørvar at vi brukar der til at oppbygga ligam hansara. Og hetta djever sjálv tøy som luidi hever tøya og i okkar eion stóran tøytning. Hvat ein Náðigáva ikkje? Nummer 1. Ein Náðigáva ikkje et tjeneste økje. Ein Náðigáva ikkje avmarska av en tjeneste økje. Náðigávur en andalig egen løyge som ikkje bunden hver hessen egen løyge blir nøytter. Han kan være nøytter samkomne, ut i gøtene, ui en smått og ui en huset, alle stedene. Nummer 2. Ein Náðigáva ikkje ein titel eller et arbeidsøkje. Ein Náðigáva ikkje å være samkomløyere, eldste eller varsjefolk. Hektar titlar og arbeidsøkjer. Men vi kunne bruke akkurat Náðigávur som å lære og tjene med en annen ui arbeidsøkjen, som at vi eldste eller varsjefolk eller lære oss framvegis. Nummer 3. Náðigávur ikkje ein teknisk forløyge. Tekniske forløyge til som å skrive, eller spille tonløyg, synge oss framvegis. Til ungar Náðigávur nevndar, og i Bíbliuni som å skrive andalig tilfær, eller spille andalig en tonløyg. Hetta tekniske forløyge, som Náðigávurnar kunne være bruktar i djøkno. Nummer 4. Náðigávurnar anna enn naturlig talenter eller evner. Måneden hesen at en talent kan så nøyta at tjena samkomne vi, men du nøyder øysne talent til at tjena mannaatne vi. Men en Náðigáva best for at tjena samkomne, lika med Kristus. Og jeg var her denne talva som Johan Petersen har sett opp, og hun viser så vel månen med naturlig eller vanlig talent og Náðigávur. Naturlig talent eller evner, de given okkur fra okkar foreldre genetisk. I mye Náðigávurnar, de givnar av gode, tenkt av okkar foreldre. Og naturlige talenter, de har vi finnet i førgave, da vi var født. Og Náðigávurnar, de har vi finnet da vi var omvendt. Og naturlige talenter, de kan vi gagna mannatne vi, men Náðigávurnar, de gagna samkomne. Så jeg heldig at å sette nok så tydelig opp hva en Náðigáva hva hun ikke hvor vi vil ha henne, hva hun til. Nest vers så for å ta oss om
dejan og menning av náðigávunum. Vi får kanna hver náðigávu vi hava, og så får jeg nevna öll sløgini av náðigávunum som Bibelen tosar om. Så jeg gleder meg ordentlig til. Jeg skal senda noen særlig takk til Karl Johan Nilsen og Johan Petersen som har givet meg så mye godt tilfær. Og etter menn som har granskat evne i mange år. Og så skal jeg anbefale Believers Bible Commentary som vi også er mye hjelp av å bruke. Så ha det spennende å se. Det viktigste er at vi leser ordet Guds. Fun fact of the day er at Stytsta verset i Bíbliuni hever 2 år til Johannes 11:35 Jesus græt. Det er litt utrolig godt vers at minnes til at Jesus var en menneske som vet han er kjenslig som vi til en god trøst til åkken å heve at Gud hever samkjenslig vi åkken og i åkker støv og i det som vi får drøk nå. Jeg husker om det ikke, vi ber for det. Takk for det. Bye!